Hei og velkommen til bindebeskrivelser. Godt nyttår. Det er tid for ny bindebeskrivelse, og jeg har lyst til å starte med denne websen til Alexander Fredagsvik. Jeg har jobbet mye med denne flua her. Det har vært innspillingsdager hvor ting ikke har funket, og det har vært noe materialbruk som jeg ikke er helt fornøyd med. Så har det vært litt frem og tilbake, men nå sitter den som et skudd. Nå har jeg brukt litt tid på den. Og noen mønster er sånn, spesielt denne her da, som Alexander har holdt på med ganske mange år da, og han skal jeg si for noe, det blir litt sånn sære ting, og de sære tingene blir en utfordring for meg å vise på film, altså hvordan man skal gjøre det, og hva han mener med at flua skal dale og gå sånn og sånn i vann, da. Så er det en del sånne småting som rett og slett hatt litt tid å finne ut av, men nå har jeg bundet og funnet ut at sånn her har jeg lyst til å vise dere flua. Så her kan dere se flua, vet du. Det dere legger merke til med en gang er jo disse lange speklene. Det er også en ting som han er litt opptatt av å få til. Det er litt lange spekel som vil roe ned flua litt. Den går veldig sånn i vannet, og det er liksom meningen da. Og du ser disse flueøynene, de er jo helt crazy. Så jeg begynner med en hvit tråd. Begynner med å sette fast bindtråden, går jeg ned til krokspiss. Så det første vi skal gjøre er å binde inn fluoreserende rød selull. Så jeg binder meg ned til mottager, sånn at bindtråden er på linje med mottager der, og så skal vi ta ut litt rød selull. Og da har jeg selull her, og da gjør jeg litt sånn som jeg gjør på klimpen. Så jeg drar ut fiber sånn, så de blir lange. Man kan jo velge hvor mye, men man skal prøve å tenke, det her sier jeg jo hele tiden, at man skal være litt sånn sparsommelig på materialer. Prøv å ikke overdresse. Så prøv å dra ut noen lange, fine fiber. Lengdemessig, cirka like lang som kroppen da. Det skal egentlig bare være litt sånn triggerpunkt. Og så tar jeg et par tørn ved mottaker der. Så binder jeg meg 4-5 tørn oppover, stopper, bretter den bakover, binder over igjen, så går jeg ned igjen, og så gjør jeg noe litt morsomt, skjønner du. For å få løftet det triggerpunktet litt, så går jeg under, og så legger jeg tråden på den der kanten der. Du får en sånn liten topp der. Og så går jeg, hva skal jeg si for noe, 4-5 tørn rundt dette her. Ser du det? Da løfter du opp den der, skal jeg si for noe, den her da. Du løfter den opp, og det skjønner du, det gjør også at, og så begynner jeg ned igjen, det gjør også det at når du får hackel og litt sånn andre ting opp, så vil på en måte den være med å løfte opp disse fibrene da. Da får du den fine stilen som den her vepsen har da. Så det her var bare noe jeg gjorde for å gjøre det litt enklere. Så litt morsomt. Ok, da har vi gjort det. Og så skal vi ha en Crystal Flash. Da skal vi ha en hel lengde, og så klipper vi til dem, jeg klipper til etterpå når jeg ser hvor langt hacklet blir, for hacklet skal være ganske langt, skjønner du, så de her lange her sånn, de bare lar jeg være full lengde foreløpig, og vi binder inn på toppen. Jeg legger det ikke på siden, jeg binder inn opp på toppen. Ok, gå ned og tilbake igjen, så lar vi bare de henge bakover, slik leis. Og så, før vi går videre, så skal vi ha fortynging. Og fortynging av den flua her, det er viktig. Det skal være godt med bly på den. Så jeg begynner allerede her, og du kan si når du har den lille klumpen der, du legger bly bortover her, så får du en sånn veldig jevn, fin underkropp å bygge videre på. Så begynn her. Så går vi hele veien. Legg godt på med bly. Og stopp gjerne et par millimeter fra øyet. Klem dem godt sammen. Tar jeg tråden fram. Par 3, 4, 5, 6, 7, 8 tørn. Og så går jeg tilbake igjen. Det er viktig, for den flua her, den skal gå sånn fint i vannet, så vi er nødt til å ha godt med bly på den. Så skal vi legge inn øyne, og da har jeg jo valgt å bruke disse her da. Fra Easy Shrimp Eyes, superfluoreserende pink. Og de skal vi legge helt, den kløfta på øynene skal ligge mellom sånn, og helt ned til innbindingspunktet. Da fester vi fast de, enkleste ting i verden. Begynner vi hele veien ned. Og stopper vi der, passer vi på at de er på toppen. Kanskje vi har lyst til å løfte de litt opp. Sett dem sånn som du vil ha dem.
Endelig, og jeg har fått så mange forespørsler om denne flua i jula. Det bra det altså. Yes, da skal vi ha hackel, og da skal vi velge et langt hackel. Og jeg har jo da en sånn whiting, grizzly whiting nakke. Og dette er en heron-farga, sånn hegre-farga. Litt sånn gråaktig grizzly, og i den så finnes det noen som er litt sånn mørk og fine og litt sånn spraglete. Se på den. Og det skal være de lange fiber. Og så har jeg tatt av den der underdelen, den marabodelen, og så har jeg gjort sånn at i stedet for å binde inn helt der, så drar jeg fingrene imellom, så drar jeg ganske langt, si en 3-4 centimeter, og så binder jeg den inn der, for da får du, skal jeg se, med en blank side opp, binder du ned til innbindingspunktet, tilbake igjen. Når du løfter her nå, ta tak i tuppen, ta tak i tuppen, så ser du får en ekstra, skal jeg si for noe, en liten panne. Det vil si at her får du da mer oppå enn under. Og det er også litt viktig med flua at du får liksom tyngden av fibrene skal være oppå. Dette gjør at også flua stabiliserer seg litt. Så prøv å få til det, ok? Så klipper jeg den halvveis av kroppen der. Så da er det jo bare å hackle på dette. Og tenk liksom litt sånn når man lager en flua, at man ikke skal ha for mye. At man skal være sparsommelig. Den flua her skal dale i vannet, og den er fortynget ekstra, ikke sant? Man har tenkt på det på forhånd, at ok, her er en flue som er fortynget. Den skal bevege seg mye i vannet, og da må vi også være litt forsiktige med materialbruken. Har vi for mye hackel på her nå, så vil på en måte det påvirke flua til å ikke bevege seg så mye. For den skal fiske like godt som altså når den synker da, på en måte. Sånn, bind av den. Ta et tørn oppå der, stramme litt på den. Så kan jeg binde de stumpene her. Få på en måte tapert ut kroppen. Ser du? Så drar vi disse bakover, og så skal vi samle opp de fibrene litt. Og nå må vi også være forsiktige så ikke binde for langt bak. Kan vi sjekke på siden her. Jeg velger å gå dit. Ikke noe særlig lenger bakover. Perfekt, helt perfekt. Og nå ser jeg det at de crystal flasha, de er akkurat like lange som de lengste fibrene. Det kan vi ta og kikke på. Så jeg skal ikke klippe de nå. Og det som er kult nå, det er det liksom. Og så skal man fram til nesten midten av flua. Altså det er jo praktisk talt i midten. Og så skal vi mikse opp dubbing. Da skal vi mikse litt dubbing. Og da har jeg krupsen min her. Den har en knapp her sånn. Og så skal vi ha, du kan si, hovedfargen skal jo være oliven. Så smoked olive, da tar vi ut en klump med den. Se på den. Sånn klump. Så kikker jeg oppi der, at ikke det ligger noe annet snacks oppi der. Legger den oppi, og så skal vi ha en litt brunt. Og der kan vi si at, ja, jeg vil ikke akkurat ha for mye av den, så vi kanskje sier en del oliven, og så kanskje 2 deler oliven og 1 del brun da. Eller root beer som den heter. Der. Se det? Dere prøver dere fram litt. Og så skal vi ha noen få fiber med Diamond Bright Callis Green. Og det som er fint på disse fibrene er at de er forholdsvis korte, og hvis de er for lange, så pleier jeg alltid å ryke de. Jeg pleier alltid også å dra de fra hverandre, så ikke de blir for lange. For får du for lange fiber oppi her, så er det litt plundret å mikse. Så bare liten dutt med det glittergreiene her, oppi der. Sånn. På med lokket. Mikse et par ganger. Kikke. Ja, litt til. Det er helt genialt å ha en sånn kaffekverner. Oi, den ser fin ut. Skal vi sjekke. Her begynner det bruker å bli litt sånn statisk oppi her også. Samler sammen det. Og så sjekker vi på resultatet vårt. Oi, se på den da. Og der er det dubbing. Og så legger du det i egen pose, så er det liksom i gang. Så enkelt er det. Så den her koster bare noen 100-lapper, den kaffekverneren. Og så kan du mikse og trikse akkurat sånn som du vil, og da får du den, ja, da får du i hvert fall den dubben du har lyst på da. Så la oss gå tilbake til flua. Så her kan dere se lengden på nå. Nå er den full lengde av hackle, og de her skal være lange. Så
Du får en vanvittig. Han har en egen liten filmsnutt om denne flua på Instagram, så hvis jeg skal legge opp en link til den nede i billedbeskrivelsen, så kan dere se på hvordan den flua her beveger seg i vannet. Så, da har vi dubbingen vår, og vi begynner med å dubbe, tar ut en liten bit, og så skal vi prøve å få til en litt sånn form for tapering her, men han skal være litt tjukkere bak enn han er foran. Akkurat som jeg reker da. Så dere ser at jeg dubber gjerne den veien, for så dubbe tilbake, og det er jo for å ha litt mer på kontroll på mengde dubbing, og jeg får også en mer solid kropp, fordi tråden går jo da gjennom fibrene flere ganger enn bare liksom en vei da. Se på den fine fargen da. Jeg vil si det er bra. Jeg vil ikke ha noe mer enn det. Så skal vi ta ut børsten, og så skal vi børste bare litt sånn skrått nedover. Bare få ut noen få fiber på hver side. Sånn. Og du kan jo fint hatt på sortøy nå da, hvis du vil det, men den ser jo så knallbra ut med dette her, at det er jo... Oi, som dere har ventet på denne flua. Men jeg har jobbet med den. Så nå skal vi ha inn disse her, skal jeg kalle det vingene da, men altså det blir jo da en hackle-seksjon her og en her, og noen få under. Så først så reier vi av 2 sider, eller en side av et hackle, og så nå, vet du, nå har jeg hacklet inn, så jeg finner 2 stykker, og så da må du jo se an da på din nakke om på en måte kvaliteten på hackle, om det tilsier at du skal bruke 1 eller 2. Men den som jeg har, der velger jeg å bruke 2, fordi den er ikke, skal jeg si for noe, tjukk nok på en måte, eller tett nok til å bare bruke 1 da. Så det er en vurdering som du må ta, ok? Så jeg binder den inn på toppen, i tykke enden, binder inn den, og så kan du godt klippe av buttendene. Så kan vi ta oss og hjelpe litt til på denne her, må bare binde opp og ned, sånn. Og så tar vi tak i tuppene, og så hackler vi. Og det har vært en liten utfordring, men det går nå. Med litt tålmodighet så skal vi alltid klare det. Sånn, og så tar vi igjen, skal vi se an litt mengdemessig her nå. Så 1, kanskje bare 2 turn. For du kan nemlig rive av fibre nå, men jeg synes ikke det ble så bra, altså. Så jeg tar og hackler, og så skal jeg vise dere en sånn liten sånn teknikk på å binde ned på hver side. Ser jeg dette her, det begynner å bli bra faktisk. Jeg skal ikke ha noe mer enn dette, jeg. Binder fast dem. Du ser at det er en veldig sånn mørk, fin farge, og han sier jo at dette funker jo like bra på i klart vann som i grumstevann, som på natta, og så det er gjennomtenkt her da. Ok, så grev vi disse her ut. Vi skal jo ha en liten bunt på hver side nå. Og det vi gjør da, at da lager vi en midtskill. Packle sånn. Du får 1 eller 2 opp på toppen, det er ikke noe krise, men prøv i hvert fall å få en midtskill. Og så tar jeg det trefingergrepet, det har jeg snakket mye om i forhold til vaskebjørn nå. Jeg bruker disse 3 fingrene. Så holder jeg det ned og bak på siden, greier jeg bakover. Ned på siden, og så begynner vi å binde. Se nå. Jeg binder ikke bakover, men jeg binder skrått bakover. Jeg legger en liten... Jeg binder skrått på toppen, skrått ned bak. Dette gjør da at du binder disse ned på siden. Dette blir også brukt i laksefluebinding. Ser du det? Da får du samlet hacklene ned på siden. Og hvis det er noen som absolutt ikke vil, så er det egentlig bare å snippe de av. Sånn, ser du det? Da får du få til en sånn midtskill da. Fortsett med det. Til innbindingspunktet der, og så går vi tilbake igjen. Sjekker hvordan det ble. Oi, se det. Og da får du disse her vingene på siden, og dette gjør jo da at flua blir mer stabil i vannet. Så går vi fram til øyet, og så skal vi dubbe, og så er vepsen ferdig. That's it. Så det er liksom ikke
så mye hokus pokus med den, og du kan tenke deg, hvorfor har du brukt så lang tid da, liksom, men det ligger ganske mye jobb bak en sånn her bildebeskrivelse, så og igjen, for å liksom vise alle disse her, hvordan skal jeg formidle hva jeg gjør, og blanding av dubbing, og ok, så vi skal også passe på nå at du ikke overdresser den flua, vi skal ha en tapering ned forover, og dere så at jeg begynte her, dubba den veien og tilbake igjen, så da bare dubber vi ferdig, sparsommelig og fint, og dere ser jeg drar dubben, jeg har jo en pølse på her, dubbingpølse, som jeg sjekker hele tiden, strammer den opp, tar et turn, hvis den blir for tjukk, så drar jeg den ut, tynner den ut litt igjen, spinner den opp, så gjør jeg sånn hele veien, og da får du full kontroll på hvor mye dubbing du legger på, vet du. Sånn, siste jeg skal gjøre, jeg skal ha et mørkt hode, så jeg tar bare en brun tusj, tusjetråd, whip finish tool, og vepsen er ferdig, ganske snart. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Klippe av, og så skal han få en liten børstings, forsiktig børstings ned på siden. Der. Og der. Og endelig, Alexander, har vi fått ut denne flua di. Vepsen, se på den. Hissigpropp. Endelig, folkens, der har vi vepsen. Flott flue. Den ser jo helt, det kan du jo se her. Også det er et par ting som er litt sånn viktig å få til her. Dere kan også gå inn på Alexanders Instagram-konto. Jeg kan legge opp en link til den. Og der ligger også et par bilder av vepsen, og det ligger også en liten videosnutt av hvordan den flua her oppfører seg i vannet. Den er liksom, hva skal jeg si for noe? Den ligger veldig stabilt i vannet, og så har den en sånn vanvittig flott gange. Så fin flue, og det er årets første bindebeskrivelse. Vi har ordnet oss med litt mørk sjokolade, og vi har litt god, sterk kaffe. Og jeg ønsker dere alle et riktig godt nytt år, og vi ses til neste film. Ha det bra!